Bruk gjerne unike passord, og pass på å ha forskjellige passord mellom hjem og jobb. Bytt passord ofte, og skriv dem gjerne ned, men legg dem på et trygt sted. Tofaktorinnlogging er gull verdt. Uansett hvor komplisert passordet ditt er, så kan det knekkes. Med tofaktorverifisering så trenger man noe mer enn bare passord. For eksempel noe man har, en kodebrikke, eller noe man er, et fingeravtrykk. Når noen logger seg på fra en ukjent enhet med dine credentials, så blir det varslet. Tenk før du klikker på suspekte e-postvedlegg eller ukjente linker. Skulle du fått en e-posten, er tilbudet for godt å være sant? Ta en sikkerhetskopi av all den viktige informasjonen du har. Sjekk gjerne om sikkerhetskopiet faktisk fungerer, og ta igjen en kopi av sikkerhetskopien og legg den på et annet fysisk sted. For bedrifter som er i starten av sikkerhetsreisen, finnes det mange gode ressurser på internett. Eksempelvis så har NorSIS sitt nettsted sikker.no mange gode råd i forhold til internettsikkerhet. Ta en titt!